Det er derfor jeg startet å spise fisk, sånn at jeg faktisk, jeg synes det var litt mer etisk da. Jeg kan fremdeles være enig i at det er ekstremt, men jeg vil tenke at fisk er mindre ekstremt, selv om du har jo sånn der fiske, jeg vet ikke hva de kaller det, sånn fiskehotell, hvor fisk bare svømmer rundt i sirkler og sirkler før de blir fanget opp da. Så jeg hadde fremdeles vært enig i at det er ekstremt, men du har nivåer på ekstremt på forskjellige dyr og forskjellige fisk da, som eksempel. Ja. Mange tenker det, og jeg tror det handler mer om at det er lettere å være apatisk mot dyr som ligner mindre på oss. At siden fisker og skalldyr og insekter, vi synes ikke de er liksom så søte, så da synes vi liksom ikke like synd på dem på en måte. Men objektivt sett vil jeg ikke si at det er noe bedre. Og nettopp på grunn av det, da, fordi det er lettere å være apatisk mot dem, de er jo kanskje, fisk er jo kanskje de dyra som får den mest brutale behandlingen. Se for deg et sånn svært fiskenett som drar opp sånn tusenvis av fisk om gangen. Liksom. Se for deg, det er sånt sett bare at det er fullt av hunder og katter i stedet. Og at de bare blir dumpet på dekk, og de få som overlever blir kvært. Og, ja. Selv om jeg er fucking med å spise fisk. Kuer, må, for at de skal lage melk, så må de jo først ha blitt gravide. Ja. Vet du hvordan det fungerer? Ja. Vet du hva som skjer hvis en ku ikke blir melket? Ja, men det er fordi det er skatt. Men hvorfor produserer kua mjølk i utgangspunktet? For kalven, det kommer ut. Ja, men først må kua bli gjort gravid. Og hvordan skjer det? Melker kuer. Ja. De produserer melk uansett. Nei. Nei, de produserer bare melk når de har vært gravide. Bare å sjekke opp. Jeg er bonde. Jeg kommer fra bondefamilie. Altså, det er ganske universelt for alle pattedyr. Du må være gravide for å produsere melk. Ja, altså, du må ikke være konstant gravid. Der er det så ja, men de må bli gjort gravide først, da. Men det igjen er en individuell sak, da. Det er jo foreldre, mennesker som blir fratatt barna sine, da. Ja, men det er jo, vil du støtte det? Det er jo fortsatt ekstremt. Ja, ja. Ja, men da er det jo bra. Hva da? Det er bare som argumenterer, for da må de kjenne seg mer, synes jeg. Jeg var ikke løsning med å filme, da. Du tenker jeg også så ekstremt vegan. Ja, kommer jeg av å være med på sporten. Nei, men de er for. Hva tenker dere om påstanden på banneret? Her synes du det her, liksom. Jeg synes ingen av det er ekstremt. Ok. Jeg synes det er ekstremt, men jeg synes det er dårlig, altså. Hvorfor er det? Jeg har vært veggis, så jeg skjønner hva du mener. Jeg hadde ikke kalt det... Jeg hadde kalt det, hvis du tenker bare på etiske meninger, kunne det vært fakt. Men kunne også ikke vært fakt, jeg vet ikke. Hvorfor er det ekstremt? Det må bli fint. Kommer litt an på hva legger man i ekstrem, da? Hvordan vil, hvis dere skal definere ekstrem? Hva er det å være ekstrem? Det er noe som er langt over naturlig, for min del. Okay. Så det å spise kjøtt er naturlig. Det kan du si, men at noe er naturlig er ikke det samme som at det er etisk eller moralsk. Hvorfor er det ikke etisk? Hvorfor synes du det er ekstremt da? Ja. Fordi uansett hva slags dyr man spiser eller animalsprodukter jeg snakker om, så må det en viss grad av vold og utnytting til. Og det er det da. I alle andre sammenhenger så bruker ofte mennesker ordet ekstremt om folk eller grupperinger når de bruker vold som et virkemiddel. Ekstremisme, ikke sant? Det er at da bruker du vold for å oppnå et eller annet, ikke sant? Snakker du om mot mennesker eller mot dyr, eller bare generelt vold? Generelt vold. Så du tenker bare uansett hva vold er dårlig? Hvis det ikke er for selvforsvar eller overlevelse, ja. Men tenker du det at... Det er jo i og for seg også for overlevelse, da. For du spiser for å overleve. Men vi må ikke spise dyr for å overleve, tror du det? Nei, men vi har også gjort det et par tusen år. Men... Er noe automatisk greit hvis man har gjort det lenge nok? Dels. Ikke nødvendigvis, men si en hund da, hvis du har en hund som er et rovdyr, skal du da nekte den å spise kjøtt, når det er noe som den trenger?
Altså, hunder er alltid etter oss som oss, men hvis du snakker om faktisk rovdyr, så de spiser dyr fordi de ikke har noe valg. De må for å overleve, men vi kan klare oss helt uten. Men forestill hva vi... Ok, vi har et begrenset landområde, ikke sant? Hvis alle hadde byttet til å bli vegetarianere, for eksempel, ikke sant? Da må vi produsere en haug med grønnsaker, en haug med... Er det ikke grønnsaker generelt? Jeg vet ikke nøyaktig hva du spiser, ikke sant? Noen nekter å ha sojabønner, noen nekter å spise melk, men i klimaene hvor sojabønnene for eksempel blir dyrka, så er det jo, la oss si for eksempel i, jeg vet ikke med sojabønnen, i hvert fall med olivenolje, i skogen, Amazon Rainforest, ikke sant? Allerede et stort problem med hvor store landmasser blir brukt, og disse landmassene allerede, altså, man trenger for andre ting, for eksempel produksjonen av... Sørg for at CO2-nivået ikke blir for høyt, ikke sant? Eller at det er masse urbefolkning og arter som bor der, ikke sant? Og for at hele menneskeheten skal spise bare grønnsaker, så trenger man jævlig mye produksjon av der. Altså skikkelig mye. Vi nå bruker mye av det vi produserer grønt på og bruker det på dyr. Ja, det er det jeg skulle si, at det er problemer i produksjonen av matplanter også. Men nå så går 83% av plantene vi dyrker til å fôre opp dyra vi spiser. Vi taper 26 av ganger vi dyrker, på å lage en kul. Er ikke spiselig for oss mennesker. Okay. Det er helt ekstremt. Veldig mange av de jo. Korn, soja, det er veldig... Ikke laget i samme kvalitet. Ta eksempel til han da. Brasil, majoriteten av det de tar i Amazonas går til kuer. Så er eksempelet, hvis vi spiste det, så hadde vi jo... Det er ikke laget i kvalitet. Men han tenker vel kanskje mer på det etiske, ikke nødvendigvis det naturproblemet. Men tenker du på det konsept av å spise dyr, eller tenker du for eksempel på at når kyllinger blir stappet inn i et bur, da? Eller når griser blir kuttet av hav og sånne ting. Ja, minst mye og sånt. Fordi der er jeg helt enig med at det er ekstremt. For vi har jo hoteller med kyllinger som blir presset sammen. Basically torturert da, mentalt og... Men er det den naturmiljøet som får på en gang her? Ja. La oss svare først da. Ja, nei, altså... Det er jo klart at det finnes grader av grusomhet, og selvfølgelig er det mye verre med fabrikkfarmer enn dyr som får gå fritt og liksom... Men vi tar fortsatt fra dem livet når de bare har levd en liten brøkdel av sin mulige livslengde. Så jeg vil fortsatt si det er ekstremt, uansett hvor bra de har hatt det fram til det punktet. Selv om de lever, det er ikke det at det er en vanlig ting da, men selv om de hadde levd frivillig, ikke frivillig, så de har jo teknisk sett fremdeles i et fengsel da. Men hvis, sånn som med kyllinger som lever fritt på en gård da, for eksempel, og så blir de drept etter at et langt liv må legge egg, tenker du det som fremdeles ekstremt? Eller tenker du... Ja, ok. Men hva med å ta dyr som allerede er dødd? Det har ikke noe moralsk problem med. Hvis du finner et dødd dyr og spiser det, så det har ikke jeg noe. Jeg ville ikke gjort det selv, men... Inne fra høner og sånn, hadde det vært ekstremt? Det er en annen sak, fordi vi har gjort selektiv avl med hønene, sånn at de skal legge mange flere egg enn de naturlig ville gjort. Så eggleggende høner er kanskje blant de dyra som lider mest. De naturlige så ville en høne lagt kanskje 12 egg i året. Det er mensen til høna, ikke sant? Mens nå legger de 300 egg i året. Og det tapper kroppene deres for næringsstoffer. Eggeskalle er jo kalsium, liksom, beinmasse. De har det helt jævlig, liksom. Så ja, hvis egg er kanskje verre enn kjøtt fordi de lider lenger. Jeg vet jo at de har det helt jævlig. Vi vet de har det jævlig. Det er jo veldig relativt da, fordi det er sånn der, man kan ikke oppleve mer enn man har opplevd, ikke sant? Vi er kanskje, vi for eksempel, mennesker, gått gjennom mange, hva heter det, endringer i løpet av tiden vi har eksistert, ikke sant? Og noe vi opplever nå kan være helt smertefullt for noen for 10.000 år siden, for eksempel. Altså, vi kan si at dyr føler smerte når vi vet at de har nervesystemer og smertereseptorer. Ja. Men det blir jo også, standarden endrer seg da, ikke sant? Fordi de er jo født med andre standarder enn det vi er. Hvis vi, for eksempel, la oss si vi hadde blitt endret, ikke sant? Til det punktet hvor vi skulle få 300 barn i året, skjønner du? Nå i vårt livstid så hadde jo det vært en annen ting, ikke sant? For da hadde jo vi husket den tiden hvor vi lå hadde, jeg vet ikke, 3 barn i livstiden vårt til 300 barn i året, ikke sant? Men en kylling som er født som den er, med 300 egg i året, ville jo ikke visst noe annet enn det.
Nei, men hvis du bare har kjent lidelse hele livet, selv om du ikke vet om noe annet, så vil du jo fortsatt lide, tenker jeg da. Altså, en... Fordi standarden er annerledes. Fordi standarden starter på der hvor allerede, la oss si fra vårt perspektiv, ekstrem lidelse. Men det blir jo fra deres perspektiv, er det jo bare, ja det er livet liksom, det er sånn det er. Men poenget mitt er, det hadde du ikke trengt å være sånn. Vi burde ikke gjøre det her mot dem. Det er sant, men det er jo litt annerledes tenkt på, fordi for et par hundre år siden så hadde vi ikke den der... vi hadde ikke like mye mat som vi har nå. Nei, og forfedrene våre, de måtte gjøre det de måtte for å overleve, liksom. Men det er det i dag, når vi har muligheten til å la være, så bør vi det. Og det er det veganisme er også, det er et standpunkt hvor man så langt det er praktisk mulig prøver å unngå vold mot eller utnytting av dyr. Så det betyr jo at er man i en situasjon hvor det ikke er praktisk mulig, og du må få i deg et eller annet fra dyr, da er det en helt annen sak. Da kan du til og med si at du er veganer selv om du gjør det. Men det handler bare om å gjøre det som er liksom, ja, praktisk mulig da. Og vi har ubegrenset tilgang i butikkene på alt vi trenger av næringsstoffer og kalorier fra planter. Kan jeg konkludere med at det stemmer da, det du sa? Nei. Det står skjent der nå. Kult, du er enig med det. Men i hvert fall, det er jo spørsmål om du bryr deg om at det er ekstremt da. Du kan jo bare velge å ikke bry deg om at dyrene lider og skal spise kjøtt. Men vi kan jo konkludere med at de lider og at det er ekstremt. Ok, i Norge for eksempel liksom, så er det muligheten. La oss isolere Norge. Vi sier at Norge er den eneste landet som finnes, ikke sant? Nå, det her er det, jeg vet, det her liker du ikke, men jeg skal fortsette med det. I Norge, det er mye fjell, det er ikke så næringsrik jord, ikke sant? Så vi kan ikke dyrke så veldig mye, ikke sant? Jeg vet ikke nøyaktig statistikken, du vet sikkert mye bedre enn meg på om Norges overflate med hvor mye dyrking det er, liksom om det kan fôre hele norske samfunnet. Men det er det i andre land da, hvor det ikke er så veldig mulig å gjøre det her, ikke sant? Det finnes jo steder hvor man nesten ikke kan gro noe. Og det er land som ikke har råd til for eksempel å installere masse high-tech teknologi for å da dyrke opp fra, la oss si, ørkenen, ikke sant? Masse nye, fine planter, ikke sant? Da må de kjøpe fra andre land, ikke sant? Men det er noen land kan rett og slett ikke gjøre det her. Noen samfunn har ikke råd til å gjøre det her, ikke sant? Det er det samme med... Bor man i et sånt samfunn, da gjør man det som er praktisk mulig der. Ja, han sa, hvis du må, så må du. Så må, så må du. Han konkluderte jo med det at hvis du ikke har noe valg, så spiser du det. Men da kan du trekke det på en hel sirkel da. Fordi Norge har ikke nok dyrkbar jord til å lage dyrkbar mat i alle sammen. Nei, men vi kan kjøpe det. Ja, men da kommer du til CO2 igjen da. Ja, vi bruker jo allerede marken vår på å dyrke mat. For dyr. Altså ja, men, det er mye mer effektivt om vi bare spiser planter, så vi taper masse energi i næringskjøen. Ja, men vi har ikke mulighet til å styrke egen mat. Det krever mer. Vet du om man får i seg alt man trenger av proteiner og sånn hvis man ikke spiser kjøtt, eller må man ta kosttilsyn og alt det på sitt? Protein er ganske enkelt. Alt protein kommer opprinnelig fra planter, så alle planter har protein i varierende grad. Da. Så hvis man spiser variert og får i seg forskjellige kilder, ikke sant? Særlig korn og belgfrukter, ikke sant? Ris, brød, pasta, linser, bønner, kikerter, erter. Særlig det, men også ting som nøtter og frø er også bra på proteiner. Så får man en variasjon av de tingene der, og grønnsaker og frukt, så er man dekka med det. Eneste tilskuddet alle veganere må ta, det er B12. Men det er det sikkert mange andre som trenger også. Siden det eneste grunnen til at man får i seg det fra dyr, er fordi dyr har fått det tilsatt. Jern, det er litt mer individuelt, da noen kan jo ha litt vanskeligere jernopptak eller jernmangel og sånne ting, men det finnes nok av... Sånn melkeprodukter? Ja. Hvorfor det? Fordi for at vi skal drikke melk, så er det jo en annen enn som ikke får det melka, som i stedet blir tatt fra mora si og drept. Og kuer må, for at de skal lage melk, så må de jo først ha blitt gravide. Ja. Vet du hvordan det fungerer? Ja. Vet du hva som skjer hvis en ku ikke blir melka? Ja, men det er fordi det er skatt. Men hvorfor produserer kua mjølk i utgangspunktet? For kalven, det kommer jo. Ja, men først må kua bli gjort gravid. Og hvordan skjer det? Melker kuer.
Ja. De produserer melk uansett. Nei. Nei, de produserer bare melk når de har vært gravide. Alle pattedyr, hva er du? Bare sjekk opp. Jeg er bonde. Jeg kommer fra bondefamilie. Ingen kur produserer melk uten at de har gravide. Det er bare produserer etter at de var gravide, eller mens de var gravide. Jeg tror jeg etter, men... Det er en rase, det kommer. Altså, det er ganske universelt for alle pattedyr. Du må være gravide for å produsere melk. Ja, altså... Du må ikke være konstant gravid, nei. Men de må bli gjort gravide først, da. Hvis du fortsetter å melke dem, så fortsetter de å ha melk. Det vil jo komme av naturlig. Men det er også en ting. De blir jo ikke gravide på noen. Det er jo ikke sånn at de får mingle med oksen og ha seg med hvem de vil. Det er først så runker vi en okse, og så fister vi en ku. Og det synes jeg er en del av det som gjør det feil. Men det verste er jo at kuene blir fratatt barna sine. Og står og hyler og skriker i flere dager etterpå. Men det igjen er en individuell sak, da. Det er jo foreldre, mennesker som blir fratatt barna sine, da. Ja, men det er jo, vil du støtte det? Det er jo fortsatt ekstremt. Ja. Ja, men da har du to sider igjen, da. Du kan jo konkludere med at det stemmer uansett, liksom. Nei. Det er litt forskjellig fra steder til steder. De mest intensive, største, liksom... farmene, der blir de tatt samme dag som de blir født, liksom. Men så er det jo forskjellige gårder, har kanskje forskjellige policy, men det er jo lengre de lar kalven bli med mora, ikke sant? Jo mindre av mjølka kan de selge. Så det er jo... Eller spiser du bare... Nei, jeg pleier... Altså, jeg spiste kjøtt i 26 år, og jeg har drept masse fisk. Men fisker er følsomme dyr. De har nervesystemer, de også. Jeg støtter den. Nei, det var bare når jeg var veggis, et problem for meg var at jeg ikke fikk nok protein. Og det er bare min feil, selvfølgelig. Men det er derfor jeg startet å spise fisk, sånn at jeg synes det var litt mer etisk da. Jeg kan fremdeles være enig i at det er ekstremt, men jeg vil tenke at fisk er mindre ekstremt, selv om du har jo sånn der fiske, jeg vet ikke hva de kaller det, sånn fiskehotell, hvor fisk bare svømmer rundt i sirkler og sirkler før de blir fanget opp da. Så jeg hadde for en del vært enig i at det er ekstremt, men du har nivåer på ekstremt på forskjellige dyr og forskjellige fisk, da, som eksempel. Ja, mange tenker det, og jeg tror det handler mer om at det er lettere å være apatisk mot dyr som ligner mindre på oss. At siden fisker og skalldyr og insekter, vi synes ikke de er liksom så søte, så da synes vi liksom ikke like synd på dem, på en måte. Men, objektivt sett vil jeg ikke si at det er noe bedre. Og nettopp på grunn av det, da, fordi det er lettere å være apatisk mot dem. Fisk er jo kanskje de dyra som får den mest brutale behandlingen. Se for deg et sånn svært fiskenett som drar opp sånn tusenvis av fisk om gangen. Liksom. Se for deg, det er sånt, bare at det er fullt av hunder og katter i stedet. Og at de bare blir dumpa på dekk, og de få som overlever blir kvært. Og, ja. Selv om jeg fucker med å spise fisk. Fisk er godt å si. Hvor stort må dyret være? Eller må dyret ha en hjerne? For at det er... Sånn, eller hva tenker du da? Er det Jeg vil ikke gjort det, men sånne dyr, det er litt mer grenseland, bløtdyr, som ikke har nervesystemer. Østers, blåskjell, kamskjell, maneter. Snegler har to hjerneceller, tror jeg. Så sånne dyr er kanskje litt mer i grenseland, men jeg velger å gi dem tvilen til gode og ikke spise det, for det. Insekter også? Ja. Så det hadde jo vært en veldig fin metode om vi ville stoppe med planter og spise sånn... hva heter det? Gressoppe? Du kan jo tenke at det er grenser, men som jeg sa i sted, jeg føler det er nivåer, sånn som med insekter. Forestill deg at du erstatter kjøttdeig i tacoen din med gresshopper, som jeg har prøvd. Veldig godt, hvis du tar litt krydde på det. Veldig nice. Jeg ser, hvis vi skal tenke bare på å gjøre det bedre, da. Du kan fremdeles tenke å ta et liv som må være ekstrem, men å erstatte kjøttdeig med gresshopper, som kan smake veldig likt og godt.
jeg føler det et neste steg da, uansett om det liksom. Så det sånn, i stedet for som fra gress til kuer, hvor du taper, hvor du bare får en 26-del av energien tilbake, ja. Til gresshoppet får du en tredjedel eller en fjerdedel, så det mange ganger. Ja, jeg har også hørt om at, ja, at insekter bare er dobbelt så kostbart som å dyrke planter, på en måte. Men det jo fortsatt dobbelt så kostbart, ikke sant? Så må man bare spise plantene direkte. Men så for de som mener det problem med proteiner, så jo det en fin overgang, siden insekter klarer å konsentrere mye av proteinene, akkurat som kuer og sånn gjør, men på en mer effektiv måte. Jeg kan være enig i at det noe verre ved å spise mer bevisste dyr, skal man si. Men hvis man tenker på individene, så det jo... En ku kan jo bli veldig mange burgere, mens hvor mange gresshopper det i den ene burgeren da, ikke sant? Det var en del gresshopper jeg spiste. Jeg vet ikke om det var 50 eller 40, men jeg tenker mye mer på overgangen da, fordi si om 1000 år, da tror jeg at vi faktisk spiser veldig lite kjøtt. Jeg tror med teknologi så kommer det garantert til å være ting som bare smaker som kjøtt. Du vet jo, nå har du sånn, jeg vet ikke om det Impossible Burger eller hva det heter, men... Og i lab da, hvis du tenker i en lab hvor vi kan lage kjøtt, ikke dyr som vi dreper, men lage, fabrikere kjøtt. Hva ja, og det har kommet nå. Ja, ikke sant? Fordi det går fint. Ja, jeg har ikke noe moralsk problem med det. Jeg ville vært veldig nøye med... Jeg har vært veldig sikker på leverandøren ja, før jeg hadde... Ja, men ja, nei, det er jo bare kjempebra det. Altså. Men det er jo sånn til litt trist da, at hvis det det som må til for å få folk til å slutte å ja, drepe dyr. Ja, selvfølgelig, men der, vi tenker jo på overgang, ikke sant? Fordi, som jeg sa, jeg støtter jo konseptet, men jeg tenker veldig for mange, så tror jeg det mange som kommer til å slite med det. Du har jo besteforeldre og oldeforeldre, så hadde vært veldig vanskelig, men gi dem noe som smaker likt, så tror jeg ikke det like vanskelig. Mm. Jeg tror det vanskelig å få dem til å spise insekter. Jeg tror det lettere å si Sri Lanka og sånne ting, da. Men som en overgang, jeg tror det det som viktig med det, overgang da, til noe. Selvfølgelig, det du har argumentert for at det ekstremt, og jeg ganske sikker de fleste her enige, fordi hvis du tenker på konseptet, drepe noe, jeg hadde sagt bare ekstremt. Men ut av disse det bare jeg som har vært vegetarianer. Ja, men nå er jeg nysgjerrig på, ja, men det er veldig kult å høre at du er enig i påstanden og sånn, men nå er jeg nysgjerrig på litt sånn, på deg personlig, hvorfor er du ikke veggis lenger? For vi kan forklare sånn da, det var en, jeg skal si det sånn der, sånn at jeg ikke hører hypokritisk ut, men det var en egoistisk grunn til at jeg ble vegetarianer. Vi var i Tyrkia, og så skulle vi spise kebab, og så fant vi ut, jeg skal ikke fortelle hele historien, så det en lang historie, men vi fant ut at det var hundekjøtt. Det var løshunder som vi spiste som kebab, så det var en ren egoistisk grunn til at jeg kunne spise det, men etter det så fikk alle tankene i hodet mitt på hvordan i Tyrkia er ikke som Norge, ikke sant, hvordan de har... maten sin kyllinger blir tatt mye verre der på en måte, selv om det er ille i Norge også, og på grunn av derfor, men du, i korona for meg, når jeg startet med en egoistisk grunn, så sleit jeg med å ha glede av å spise suppe, fordi det ble i korona, så mamma var ikke veggis, for det var veldig lett for å få suppe. Nå har jeg blitt 20, så nå har jeg startet, og jeg kommer ikke til å bli veggis igjen, men nå driver jeg og starter å bli pesketarianer igjen. For det noe jeg faktisk liker mye mer, men samtidig, jeg sier ikke at jeg spiser fisk 7 ganger i uka. Da spiser jeg fisk kanskje 2 ganger i uka. Da, for meg da er det en overgang, men jeg fremdeles enig i påstanden din da, tenker jeg i hvert fall. Ja. Nei, altså jeg skjønner jo at jeg kan jo ikke gjøre hele verden til veganere, men å få folk til å være enige med veganisme er jo i hvert fall et trinn det også. Ja, men så lenge når folk skjønner seg som mamma, jeg sa til mamma når jeg var veggis hvordan dyr blir håndtert, og hvordan, you know, vi fikk dette kjøttet på plata mi, og mamma var sånn typisk sånn der, jeg kan ikke fortsette å spise noe hvis jeg vet det, så ikke snakk om det. Jeg tror det vakkert du gjør nå er at mennesker tenker på det, og skjønner bedre at det faktisk er det, ikke sant? Det er noe jeg ble ikke sur på mamma, men skuffet av mamma da, for at hun skal sitte der. Og hun, hvis hun så en video av det, så hadde hun jo skjønt at det er fatt å spise. Men hun vet det, men vil ikke tenke på det. Så derfor støtter jeg veldig på en måte hva du men synes. Men du vet jo du. Ja. Ja. For meg er det mer litt egoisme, hvis du skal putte det. For jeg ser på det som ekstremisme.
Men samtidig så er jeg student. Jeg vet du kan få det billig sånn sett. Men jeg tenker hvis jeg skal bli pesky, så blir jeg det nå. Hvis jeg skal bli veggis, vegetarianer, så blir jeg det senere i livet. For jeg vet, men samtidig så er det ikke alltid like lett. You know? Men er det noe spesifikt med fisk? Er det liksom noe næringsstoff, eller er det noe... Det er jo det. Jeg, ikke bare det at jeg liker fisk, men jeg tenker bare når de... Jeg sier ikke at de er frie alltid i sjøen, men mer frie enn kyllinger som blir puttet og presset sammen. Ja. Selv om du har de som vi snakket om i dag, de hotellene. Ja, oppdrettsfisk er ikke noe friere, nei. Ja, nei. Så jeg er enig med... Hæ? Jeg er enig med han. Jeg vet ikke hva han tenkte på insekter, men... Nei, altså, jeg dreper sikkert insekter med uheld hver dag, på en måte. Jeg dreper fortsatt mygg, men det ser jeg på som selvforsvar. Fordi jeg vet jo ikke hvem de stakk sist, så de kan jo føre med seg sykdommer. Og de prøver jo å stikke meg også, ikke sant? Mens så langt det er mulig, så prøver jeg å unngå vold mot insekter også. Altså, jeg vil heller slippe løs et kryp som kommer inn i leiligheten enn å... Ja. Der er jeg enig, siden jeg mener at det blir litt som... Altså, jeg tenker at siden de ikke har noe spesifikt sentralnervesystem, hvor de kan utøve egne tanker, men heller insekter, at det blir mer som situasjonsnerv. Men de har jo nervesystemer da, insekter. Jo, men ikke en bevissthet eller tanker. Det går på instinkter. Det er som en PC som er programmert. Det kan vi si det? Kan vi vite det? Si det, at de ikke har noe... Jeg ser på hjernen og ser om det er noe aktivitet. Men ja, men det er jo noe. Det er jo litt, altså, det er jo noe der. Det er jo noe aktivitet der. Og selv om de er mindre intelligente, så kan vi ikke si at det betyr at du er mindre følsom. Men de er jo ikke intelligente, det hele poenget. De har ikke intelligens. Men kanskje hvis man ikke har intelligens, at man da er superfølsom da. Se på baby for eksempel, eller barn, de er mye mer følsomme enn vi er, og mye mindre smarte. Ja, det er jo et sentralnervesystem, et sted der hvor nervene samles. Det er det insekter har også. Fordi de ikke, kanskje ikke alle, men mange da. Ja, da får man skille på det da. Jeg ville bare si det var hyggelig å snakke med deg. Jeg liker hva du gjør på min. Jo, enig med det der. Insekter blir det om det har noe hjerne og tanke eller ikke. Jeg synes ikke litt variasjon fra art til art. Men du har sikkert rett... På ekstremspørsmålet så tenker jeg at det skiller seg på hvorvidt det er en bevissthet eller ikke. Ja, men jeg kan være enig i det. Mm. Det er en bra påstand. Hvor du får fram... Du setter det sidestilt. Det går begge veier. Så jeg liker det. Det er morsomt. Det er et kult spørsmål. Ja, men det var kult dere stoppet opp og ble med og prate litt. Ja, det var kult. Lykke til videre. Har du fått noen andre... Hva er det beste motargumentet du har fått? Jeg vet ikke. Men det er jo det som regel hvis folk kommer med liksom... spesifikke situasjoner hvor de må, eller liksom, hvis de har en spesiell tilstand. Eller. Men det er jo da jeg kan bare si, ja, men veganisme er ikke å være... Det er jo bare å gjøre det som er mulig, liksom. Så jeg har fortsatt ikke hørt noe argument som har overbevist meg. Men du har... Det er veldig sånn... I en perfekt verden, så ja. Men det er det ikke, så... Men vi kan jo gjøre vår verden så god som mulig. Utifra det vi får til. Ja, det skjer jo allerede. Det er jo vei i riktig retning, men... Vi prøver jo det. Ja. Men gjør du det også litt på grunn av miljøvern? Miljøet er også en veldig god grunn til å ikke sponse animalske produkter. Og det hadde vært veldig... Mandelmelk og sånn da? Jeg gjør ikke det, men man kan. Det er i hvert fall ikke bra for meg. Nei. For det går veldig mye vann til å produsere det. Eller dyrke mandler. Går det også ganske mye vann? Ja. Men det er fortsatt mye mindre enn for kumjølk. Og noen snakker til og med om at mandelmjølk kan være hva heter det, carbon negative. Altså fordi de vokser på trær, så gjør liksom oksygenet trærne produserer, veier opp for vanntapet for å... Kan man dyrke mandler i Norge? Det er et godt spørsmål, vet jeg ikke. Det er jo... Hvis det skal fraktes fryktelig langt unna, så er jo det... Men transport,
transport. Avokado og sånn. Det har jeg sluttet å spise, fordi man må jo frakte det langt nok. Men transporten står bare for en veldig liten del av utslippet. Det er liksom alt dyrkinga for å fôre opp dyra som er det som tar på og som står for mest avskoging og utslipp. Og men jeg tror, eller for min del, jeg trener ganske mye da, så jeg må få meg... Jeg jobber som personlig trener. Jeg satser idrett. Så jeg tror det hadde vært slitsomt for meg å slutte å spise kjøtt. Spise insekter. Og drikke melk. Spis insekter. Spis sånn der... For å prestere da. Det er bare å sjekke at du får i deg nok kalorier og makro. Det finnes mange måter å gjøre det på. Kronometer.com har jeg brukt. Du kan føre inn det du spiser, og så kommer det opp liksom, både makronæringsstoffer og liksom, mikronæringsstoffer. Og så kan du liksom, legge sammen alt du spiser, og så se på gjennomsnittet ditt over tid. Det er jo ikke noe man kan holde på med hele tiden, men hvis man gjør det i en liten periode for eksempel, så får man et mer bilde av hva som er i ting, og liksom, hvor mye man trenger, og sånne ting. Mm. Og det finnes masse veganske kroppsbyggere og atleter og idrettsutøvere. Og jeg driver med utholdende... Det finnes vegansk proteinpulver. Jeg spiser ikke proteinpulver. Hvordan er det du gjør det hvis du vil ha proteiner? Eller siden du trener liksom, hva er det du går til? Korn og belgfrukt er det der jeg får hoved... Ja, altså linser, bønner, erter, kikerter. Ting som er laget av det. Soja. I som plantebasert kjøtt også, så er det det som utgjør bulken ofte. De tar liksom proteiner fra liksom, erter i Beyond Burger for eksempel, da, eller havre, soja, hvete, forskjellig. Så... Jeg synes det var kult om du kunne fremstille muskler, og så kunne du spise det, så da slipper du etiske greier. Og du slipper det at du tar mye energi på at dyrene skal gå, altså. Det har kommet nå, labdyrka kjøtt, så jeg håper jo det sprer seg hit, og det kommer jo sikkert til å hjelpe en del folk å legge over, da, til å spise vegansk. Men før det skjer, synes jeg ikke vi skal påføre dyr, lidelse og vold hele frem til da. Det blir vel en overgang, men jeg tror det kommer til å endre seg inn. Jeg tror det må endre seg. Litt sånn som du var inne på, ja, nå hørte vi ikke det, men på grunn av miljøet, hvis vi skal ha en planet om 50 år, liksom. Som du sa, 87% brukes til dyr. Om vi hadde spart de 87%-ene, hadde vi hatt sånn 10 ganger mer mat. 83, men ja, fortsatt. Det kommer til å bli skifte, eller det må bli skifte hvis planeten skal klare seg. Jeg tror folk er litt for, hva heter det, konservative, kanskje, for å skifte raskt. Det tar nok en stund, det er det jeg tenkte med prosessen. Fra kjøtt til... Ja, nå er det tilbake vi snakket om nå, at vi snakket om at det kommer til å bli et plantebasert skifte etter hvert. Men jeg så også at det må bli et plantebasert skifte hvis miljøet skal klare seg. Men gi det, vet du hva? Planter og insekter er det jeg går for. Vi er enige med deg, men vi fucker med å spise insekter, hadde jeg jo sagt gjettet. Bare med som overgang, men jeg tenker på større overgang, men jeg gjetter, jeg ser for meg. Det kommer til å skje at vi bare spiser planter, ikke hvis mesteparten bare spiser planter, jeg ser for meg. For vi tenker med å ta sånn 100 år, 1000 år, men samtidig, nå burde vi kjempe litt for at det i hvert fall er mindre kjøtt. Vi driver jo og har jo krise med global oppvarming. Ok, vi går nå. Ha det bra. What's going on, man? Are you streaming this? It's not live, no. It's not live. What are you doing for YouTube? Or? Yeah.